begeistret for en mandag. Jeg er så glad at jeg har ikke ord for det. Grunnen til det, det er rett og slett fordi at jeg er back on track. Sykdommen fra forrige uke har valgt å fare forbi. Den har gitt slipp på min kropp. Noe som føles helt fantastisk. Det er det der. Jeg hadde i forrige uke en uke sengeliggende med staplokokker og faen. Det er noe av det verste jeg har vært med på. Det kan jeg bare med hånd på hjertet si. Jeg er aldri syk, så når jeg da opplever noe så traumatisk, da går hele jorden under, virker det sånn. Høres dumt ut, men sånn er det. Og i dag er jeg fin. Jeg har vært fin siden, ja, godt bra siden lørdag. Og jeg er så glad. Nå kan jeg svare på mails, som, ja, altså mailboksen ser jo ikke ut. Den er jo full herfra til helvete og tilbake. Det skal jeg ta meg av i dag. Jeg stod klokken 6:50. Jeg var glad da jeg våknet. Vekkerklokken ringte. Selv om jeg sovnet ikke før i 2-tiden i natt, så var jeg glad for å stå klokken 6:50. For jeg hadde ny energi, ny giv, en ny og spennende dag. Ikke vi glad for kusten? Nei, det var helt sånn å være. Sånn er det. Tenk at man kan være så glad. Så dette er veldig deilig. Så jeg har ny giv, jeg er klar for en ny uke. Huset ser ikke ut. Jeg skal rydde, jeg skal vaske, jeg skal jobbe, jeg skal komme meg ut blant folk. I går så hadde jeg Stine på besøk. Hun har vært vekkreist i 3 uker. Hun har vært i Amerika. Kom hjem, var så brun og deilig som aldri før. Og bare det å være med folk igjen etter en uke i isolat, uten å nærmest snakke med noen, det føltes helt fantastisk. Og for en bergenser som ikke slutter å snakke, så er det helt magisk å bare kunne få bruke snakketøyet sitt litt igjen. Og snakke, hull i hodet på folk. Så vi skravlet og skravlet, det var så koselig. Etter hun gikk, dro jeg ut til mamma og de. De har jeg heller ikke sett siden Bergensturen, og siden Jon kom her og måtte hente fokus, mens jeg var dødende. Vi skal ikke tulle med bruken av døden der, men det føltes sånn. Så i går var jeg liksom sosial igjen. I morgen tar jeg et møte ut blant folk som sagt, nei, vet du hva, dette her er helt fantastisk. I dag har jeg også lyst til å bestille en time til frisøren, for det har jeg ikke gjort siden i fjor, tror jeg. Så jeg har egentlig bare lyst til å farge håret mitt helt rosa. Hele håret, rosa. Og så har jeg bare lyst til å bare handle inn masse friske blomster. Jeg skal ut og kjøpe meg en gul gulvlampe. Knall gul gulvlampe. Det skal jeg gjøre i dag. Jeg skal få fargene inn i hjemmet mitt. Sånn er det. Det er alt for strykt sånn som det er nå. Kall det vakkert og fint og stilig og alt det på her, men det er snart mye steg. Jeg er til og med giret på tross av at jeg i går kveld skulle ta noen litt sånne der små sexy bilder, sant? Litt sånn, dra opp toppen litt, knipse et lite bilde i speilet, dere vet. Disse her standardbildene man sender til disse mannfolkene sine. Så der jeg stod på bad og knipset noen bilder av mitt brystparti. Skulle sende til Dennis, var jo så ivrig, sant? Fordi at han hadde jo etterspurt noen bilder, og jeg tenkte, nå skal jeg søren sende noe nedover, siden han er nå i Stavanger. Så sender jeg, sant? Søren meg ikke til kjæresten min, men til Katinka. 3 bilder, på rad og rekke, sendt av gårde, og bare nei, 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 og jeg bare sorry, sorry, hallo! Katinka! Med caps lock, alt er caps lock. Du, det var ikke med vilje. Det skulle til kjæresten min, ikke til Katinka. Herregud, oh my god, oh my god. Men så kom jeg på at vi var på strippeklubb sammen, og jeg tror vi gikk gjennom albumet. Vi var på en liten fin snur og alt mulig. Jeg tror jammen jeg satt og strippet litt på den der strippeklubben selv den gangen vi var der. Så det går fint. Hun har sett meg før. Hun så meg igjen. Våknet til det i dag. Fikk akkurat en sms om at alt er good. Med masse ler seg ihjel, smilefjes og hei hvor det går. Så det er all good. Dette her er bare helt fantastisk, ja. Så ingen skade skjedd. Vi blir godt kjent, som hun sa. Og det er jeg alltid vit. Ok. Jeg er veldig sånn, merker dere? Jeg håper at det ikke er anmastende.
stressende og bråkete. At det heller er en energiboost som jeg kan overføre fra sofaen og rett hjem til deg. Dere. Ok. Det var egentlig bare det jeg ville si. Tror jeg. Så er fokus. Ja. Så jeg tror at jeg bare skal sette i gang med å begynne fra bunnen av mailboksen og jobbe meg oppover. Og så skal jeg fyre på noe god musikk. Først og fremst er det jo selvfølgelig PT. Alt er god start med PT-morgen. Og så skal jeg vaske og rydde alt dette her. Så jeg vil egentlig bare ønske dere en helt fantastisk, flott, minderik, fargerik og sprudlende dag. Og så lover jeg at det ikke skal bli alt for lenge til jeg sniker meg inn i en liten video til dere. Jeg vet at dere har savnet det, jeg har savnet det selv, men nå har jeg masse ny energi. Så nå skal jeg prøve å få filmet litt fremover. Alright, nytt dagen da, folkens. Og så snakkes vi veldig snart igjen.